Tjik-tjing. Så det ble 68,259. Som da blir... Heisa, folkens! Yes, i dag så skal vi ta og få sett på ballemaskinen som vi kjøpte oss. Nå har jeg fått alt sammen opp her, så vi skal begynne på det. Så jeg tenkte jeg bare skal sette i gang her. Skulle vi kanskje, vi kunne kanskje kjøpt en sånn ting som... lower, turn on, baler... Ja, tenkte vi kanskje vi kunne ha gjort... kjøpt en sånn ting som samler gras også, men jeg synes at dette egentlig er ganske greit. Det ser ut som vi ikke kan... vi kan kjøre faktisk ganske fort, 24 km i timen. Det ser ut som vi ikke kan... Åh, det var full. Unload baler. Nice. Close. Vi kan ikke kjøpe, eller hire noen folk til å gjøre det. Så den var jo litt kjip. Men det er greit. Vi skal heller klare oss uten. Så vi skal ta og få tatt et jorda her i hvert fall. Her har jeg gjort en liten feil, for jeg hire en dude til å så litt her, og så kjørte han litt videre. Litt lengre enn jeg egentlig hadde tenkt. Så... Oi, kjørte jeg litt for langt bak. Det er greit. Han får med seg alt ser ut som. Det var eneste noe der oppe som så ut til å gå tapt, men det er greit. Vi skal klare oss uten. Så helt ned her nå, så må han ta den. Ser sånn ut. Og jeg fikk akkurat ikke med meg siste rest. Greit. Close. Nå tenker jeg vi skal ta og... der var noe småtteri som ikke kom med. Men en ting jeg lurer på da. Det er, siden vi nå begynte med faktisk å få stråballer. Så lurer jeg på om vi skal begynne å se på kyr i tillegg. Så da har vi i hvert fall noen episoder foran oss. For det vet jeg kommer til å ta ganske lang tid. Men det er jo bare gøy. Så, ja, vi skal i hvert fall få kjørt litt baller her nå. Nå skal jeg ha utstyr, håper jeg, til å få plukket opp disse her. Ellers så blir det liggende i sveien når jeg skal så på nytt igjen her. Dette jordet her skal såes på nytt igjen. Jeg tenkte vi skal kjøre canola på det nå denne gangen. Sånn at vi har litt på lager av det også. Så. Go, go, go. Yes. Men greit. Nå har vi noen baller her. Så vi skal ta og... Jeg skal kjøre ned denne stripa her, så skal vi ta og hente den ene maskinen som gjør at vi kan pakke deg inn. Sånn at vi får... silage, altså silo. Det er jo ganske greit å få tak i. Sånn da. Så da skal vi ta og hoppe til den traktoren. Den er jo et stykke her. Hopp, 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 hopp. Her. Så da skal vi se her. Unfold. Skal vi se... X. Så nå får jeg inn på her, jeg da. Greit, da må vi bare sjekke her. Om vi klarer det. Jeg er veldig, veldig spent på det. Vi kjører den inn sånn. This bit is not supported. Ja, det må være grassballer da. Pokker, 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 pokker. Ok, greit.
Så da får ikke vi tatt disse ballene her. Unfortunately. Greit, da skal vi bare sette denne her vekk enn så lenge. Så plasserer vi den her. Vi kunne kjørt den i garasjen sånn sett, men det gjør ikke vi. Så skal jeg sjekke om den vogna kanskje klarer å plukke deg opp da i hvert fall. Veldig spent på det også. For hvis det ikke, så må vi kjøpe litt andre ting. Men vi har penger til det. Eller vi har i hvert fall litt penger. Skal vi se. Den er så framtung den at hver gang jeg bremser så sladder den faktisk. B. Operational position. Ok. Skal vi se om den her blir riktig. Jeg håper disse her ballene her er supported for den saks, den del. B. Jeg tror man triller den faktisk. Yay! Åh, der var en bøgg. Der er en bøgg. Den burde jeg kanskje ha sagt ifra til deg. Den var litt stygg den faktisk. Nå er den bak. Den er veldig kjedelig. Så den tror jeg vi skal ta en screenshot av. Husk å sjekke hva knapp for screenshot var akkurat nå. Men vi skal sjekke. Vi skal finne ut av det. Så har vi 6 baller her. Og jeg tror de skal bort her hvis vi bare skal levere dem inn direkte. Jeg tror vi skal prøve på det. Unload bales. Det er veldig uoversiktlig å se det der nå. Google Map View, det vet jeg. Skal vi se, hvor var det ballene skulle leveres den? Her oppe? Her oppe var det, tror jeg. Skal vi se, her ser det ut som det er noe levering av something something. Og der forsvant det selvfølgelig før jeg fikk tatt screenshot. Ja. Neida, der kommer du tilbake. Så er det meg og disse ryggmanøvrene. Som dere kjenner sikkert til ifra... Hvis jeg trykker O nå, hva skjer da? O. Unload bales. Hvor vil han lufte den opp? Sånn. Hva er det mer jeg skal gjøre da? Hei! Cha-ching! Kanskje masse vi fikk da. Cirka 6000 kanskje. Så 1000 per balle cirka. Det er ikke det verste det, sånn sett. Men hvis vi skal... Ok, da kan vi i hvert fall levere eller plukke deg opp med den vogna her. Men jeg skal ta og sjekke litt shoppen her. Ja, brands, vi skal ha baling technology, vi skal ha, ja det er jo egentlig ikke vits å kjøpe noe mer her da, sånn sett, det er nesten denne frontloader greiene, kanskje man kan få det på disse traktorene der, det ser ikke sånn ut altså. Jeg må ha en New Holland traktor, ser det ut som. Greit. Hvis vi ikke går inn her, så tar vi Dutch Far. Så er det kun deg. Som er der. Ok. Hva tenker jeg da? Da tenker jeg så masse som. Vi skal inn her. Og hvis vi ser litt videre bort gjennom her da, så ser vi på den. 6160, det er den der. En ganske liten traktor sånn sett. Men den kan vi få en frontloader på. Hvis vi da selvfølgelig ikke går direkte på frontloader. Hvor er det her da?
Er det der det? Nei, det var jo der vi var. Wheelloader. Det blir noe helt annet igjen. Det er ikke den vi skal ha. Det må jo være denne. Bale Spike. Her har vi den. Så vi må enten kjøpe den. Altså, vi har jo den allerede. Den står vel faktisk her også, den. Jeg skjønner. Den står jo der. Ja, men vi trenger ikke den. Vi kan plukke den med denne her, sånn sett. Så... kanskje jeg bare da skal ta og få balla sammen full baler turn baler om B, mener jeg sånn bare få tatt i de jordene her da få balla det sammen og så skal vi ta og jeg tror ikke vi kommer til å ta så veldig mye strå vi kommer bare til å ta det vi eventuelt trenger i forhold til mixed rations til kyr og det skal ikke være så veldig masse så sånn sett så tror jeg vi skal ta og flytte dette maskineriet vårt her ned til 9 skal vi se kyr, de er nede med garden center så jeg tenker da det at vi kanskje bare skal kjøpe jorda 40 nei, det var ikke P jeg skulle trykke på det var 9 jeg skulle trykke på kjøpe jorda 40 sånn at vi kan lage det til gras sånn at vi kan få høy derifra skal jeg si jeg håper det noen silo-greier der nede det har ikke vært der og sett faktisk skulle kanskje ha tatt oss en tur ned kunne ha tatt bilen til og gjort det har vi muligheten til så men jorda 40 ja, kjøp det jeg tror vi skal ha nok penger til det men da må vi også begynne å kjøpe inn litt ting til å få slått grass grass, gress eller som jeg sier grass enkelt og greit men vi skal gjøre det så jeg skal ta oss og slå i eller få fikse her resten av jorda her og så kommer jeg tilbake igjen ganske snart heisann folkens da er jeg tilbake igjen her jeg var så heldig at spillet faktisk låste seg på meg så jeg må begynne helt på nytt igjen men det jeg tenker jeg skal ta litt jorda her det skal jeg gjøre utenfor kamera og sånn sett men det jeg tenker vi skal ned til butikken vi kan egentlig bare gå i butikken her så skal vi ta oss og kjøpe gjøre oss klar til å slå ting så jeg tror jeg kommer til å kjøpe disse to her sånn som jeg gjorde siste gang en til å ha fremme og en til å ha bak så vi må ha det pluss at vi må ha en sand en tror jeg loading wagon 50 liter 38 har vi råd til alt her nå da? Nei, egentlig ikke ok, først her så skal vi i hvert fall kjøpe disse ja, først og fremst må vi egentlig kjøpe jorda vi skal stikke ned og sjekke hvor masse det koster oss skal vi se hvor er bilen der er den oi, den er jo faktisk grensen her nede det er jo nice Gardensenteret er jo rett her bak. Der er Gardensenteret. Så vi skal bare rett over haugen her. Eller rett rundt haugen her, for å være eksakt. Så har vi... Oh. Yay! Sleddings! Ok, greit. her er det da plassen vi skal holde på med kyr. Her er en silo, så jeg. Her har vi den. Bang. Men, dette jordet her har vi tenkt å kjøpe. Så hvor masse koster det? Det koster oss... 78.300. Så vi skal kjøpe det. Så har vi 58.000 igjen.
Så skal vi ta og bare sjekke hva vi får kjøpt her. Vi får kjøpt den. Det kan vi gjøre. Men loading wagon får ikke vi kjøpt de store. Så det er jo litt teit. Så rett og slett så tror jeg vi må... vi kan kjøpe den. Den skal vi ha faktisk. Den var jo svær. 19 meter, 12 meter. 8,2 meter. Jeg tror vi trenger bare den der. Og hvis vi kjøper den så har vi kun 12 000 igjen. Ja, det kan jo gå da. Jeg tror faktisk vi må bare kule den litt. Og få... få oss litt mer penger. Nok en gang. Så skal vi bare... vi parkerer bilen her nede vi. Det er greit. Så det jeg skal få gjort her da... så skal vi bare kjøre rundt igjen. Så skal vi ta og få festet på den ballongen. Så vi skal få tatt alt det, men det skal jeg ta offscreen som sagt. Hva mer er det vi skal gjøre? Den her skal få på den vognen der. Her har jeg faktisk sådd allerede. Og disse her jorda her har jeg sådd. Vi har jo de gutta her selvfølgelig. Så nå tror ikke skogen min er klar til å høste etter meg. Vi kan ta køtt. Står der. Det er 5 meter. Skal vi ta første skog, første tredje fra skogen vår da. Køtt X. Der har vi det. Ikke store tømmerstokkene det her, altså. Det er det å få inn der. Inn der. Sånn. Prøver på det. Vi prøver. Cut X. 5 meter, ja. Ah, det lander noe der da. På en eller annen måte. Det var 1 träd. Vi skal sjekke hvor mye vi får for det. Vi skal rett og slett sjekke det. Jeg tror jeg kjører det på toget i den gangen her. Så... klar til å... på toget så får du jo, som sagt, du får... du får når du leverer det, og du får når du sender toget. Så vi skal se. Oi, kanskje jeg skal følge med på veien. Så vi er 44.724. Og som dere vet, som jeg har mobilen min nå, så håper jeg at det ikke støyer inn på... 44.700. Ja, vi skal sjekke 100% når vi er kommet ned i trøy. Nå er vi hekta. Da tar vi oss. Yes, vi kommer oss under. Skal vi se her. Fyrtiofyra, 706.
se. Jeg skal ta og åpne den her igjen. Jeg skal se om jeg får tatt alle sammen på en gang. Kom an. Har jeg alle tre nå? Det har jeg faktisk. Haha, nice. Så er det bare å få zooma ut litt her. Så skal vi kjøre den opp litt. Svinger det over siden. Og så ned. Her. 51.348. Det ble 6.642. Så skal vi hoppe ut av her. Så skal vi ta senderen. Send train. Så skal vi se hvor masse det blir. Bare vente på at det går i orden, skal jeg ikke si. Ta litt tid før det kommer i mål, der det skal. Så venter vi. Så skal vi høre en ka-ching. Der ja. Det var 57.991. Som da igjen blir en ekstra en 3 48 6643. Så totalt sett så får vi da 13.000 for ett trær. Ett sånt trær. Så det er greit å vite. Så den er grei. Så lurer jeg på å kjøre ett av disse trær da. Ned i dammen også. Så vi må jo få sjekke begge deler. Disse treene skal være ganske like, tror jeg. Så vi skal hoppe tilbake igjen her. Så skal vi altså ta neste tre der vi. Yep, open. Vi har 5 meter på han. Så da tar vi cut. Da har vi et nytt trær. Så vi skal prøve å få inn på her. Kanskje vi var fryktelig heldige da, faktisk. Jeg tror dette her skal gå bra nå, hvis vi sier cut. Ja. Igjen. Ja da, havner innpå. Åh, ja den. Yes, sorry. Så hvis dette ser så å si helt flunket like ut som de andre tre der. Så nå skal vi ta og sjekke hvor mye vi får for det. Åpne opp. Svinge litt. Kjører litt ut der. Vi tar ikke alle tre her nå inne. Oi. Det var ikke lett å kjøre samtidig så jeg skal hekte på ting.
3-3-3-3. Jeg tror bare venter litt. Vi ned i dammen. Så kan vi kan få for deg der. Så da har vi her altså 57,973. Så vi mister litt driftskostnader. Skal vi se her ut der. Skal vi bare kjøre den ut. Ja, vi kan vel slippe den der, tenker jeg. Tjik-tjing. Så det ble 68,259. Som da blir... Må jeg frem med laderen? Så vi tjener faktisk mer på toget. Sånn som jeg ser det. Hvis nå disse er så like som vi tror de er i hvert fall. Så vil vi tjene mer på toget enn hva vi vil på dammen. Men dammen er veldig grei å ha. Og hvis du har hele treet, så er dammen veldig grei å ta. Men ja, jeg tror vi skal ta oss bare kutte episode her. Jeg vet ikke hvor lang den er blitt nå, faktisk. Men... siden jeg må få tak i litt mer peng i forhold til å få de tingene vi skal ha til kyr og sånn. I tillegg så må vi jo ha penger for å faktisk få kjøpt kyr. Så ja, vi trenger litt ekstra penger. Så jeg skal ta og sette i gang med deg offcam. Så trenger ikke dere se det. Skal vi se, her er bare front. Nei, det var en wheat for grain elevator. Ok. 26. Og det lurer jeg faktisk på om jeg har. Statistics. Hva er det så hva jeg hadde nå da? Her har vi det. Wheat. Vi har 54 000. Nice. Så skal det bety at vi kan hoppe over i handelgutten her. Stikke ned her, få på vognene. Og da får vi time bonus også mest sannsynlig. Så skal vi ha en hel samme vogn. Jeg vet det. Grain elevatoren, den er bare rett her oppe, ja. Så det er jo perfekt. Så skal vi kjøre litt ekstra her. Så da har vi det. 24 000, det var det jeg trengte. Eller 24 tonn. Eller var det 26 tonn? Jeg vet hva, nå ble jeg fått så usikker at jeg kjører 26 tonn. Jeg skal stå og fylle på litt til. Det var nesten 27 tonn faktisk. Så nå skal vi bare stikke opp med det. Se hvor mye penger vi får. Og så avslutter vi episoden etter det. Så. Åh, det går ikke fort nå. Tunge. Ja. Så vi må vaske disse traktorene mine snart også. Jeg begynte å bli ganske skiten. Det var litt greit at vi fant ut det med tog versus dammen. Så nå vet jeg hvertfall at jeg skal levere på toget.
Så lenge det ikke er hele tre deg kommer. Nå skal jeg ta de damene. Oi. Slik litt med å bremse litt den her. Skal vi se. Wheat. Får vi inn penger nå. Ja! Og ta en bonus på 155.560. Nice. Nydelig. Så dette er grunnen til at jeg har lyst til å ha et lite lager med ting å ta. Sånn at vi kan ta disse greiene der og få en time bonus. Så nå har vi plutselig masse penger igjen. Så det er veldig bra. Men de skal vi bruke neste episode, tenkte jeg på. Så dere får ha tusen hjertelig takk for at dere så på denne episoden. Og så får dere ha en fortreffelig kveld videre, folkens. Så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!